det var ekkelt. Jeg var enig. Hei, og velkommen til Daniel. Simen, og i dag skal vi smake på fem ting vi aldri har smakt før. Med ny vri. Og i dag skal vi ta ting opp i en blender. Og vi har masse ekle ting der. Sånn som det der. Det er tacosaus. Ja. Og disse tingene her vi aldri smaker på før. Det er 100% sikkert. Vi lover. Og i dag er det episode 2 da. Så da, ja. Da har vi den her. Og så, da starter vi med den her da. Vi starter med tacosaus. Ok. Ja. Vi tar ikke så mye oppi. Gjør vi ikke. Sånn, ja. Ikke så mye. Ikke så. Da kan du se det der. Okay, da tar vi peanøttsmør. Det har vi også her. Vil du ta oppi nå, eller? Jeg tok feil vei igjen, da. Da satt du den. Der. Ok. Hvis du tar en skje av den, gjør det. Ja, ta en skje oppi der. Skje i den, da. Tar du litt. Hørs. Bare ta liksom litt. Jeg må ha med. Sånn, hvis du bare... Kanskje ha to skjer? Vent, hvis jeg kan ha da. Ok, vi skal få så mye oppi. Så nå sitter det fast oppi der. Sånn, ja. Den splatten opp. Åh. Splatt. Ok, Asch. Det ser ikke godt ut, alle. Det ser faktisk ikke godt ut. Da tar vi... Skal vi ta kaviar, da? Vi tar kaviar. Vil du ta det oppi? Kan du ta på korken på den? Det lukter dritt. Det lukter egentlig godt. Se om det er så ille. Nå legger den oppå der. Vil du ta oppi kaviaren? Ta oppi det da. Okay. Ja, da tar du oppi den. Sånn. Okay. Ikke ta mye, altså. Kaviar er veldig godt, da. Men det er litt mye når vi kan ta skikkelig mye. Ja, vi tar litt. Er det nok? Ja, vi tar litt mer, da. Vi gjør det. Du må klemme så hardt du kan. Får ut skikkelig mye, da. Vi har selvfølgelig vann, da. Hvis vi trenger det. Vi må nok ha det. Da tar vi de her. Escamilla. Veldig godt. Vi må ha den sausen, da. Vi må ha... Åh, det her blir så ekkelt. Du kan ikke... Nei. Ta den skje. Sånn, da har vi en escamilla. Og så må vi ha en til escamilla. Escamilla kaller jeg det nå. Escamilla. Det ser ikke godt ut. Vi tenker å ta så skikkelig mange av det her. Jeg er ganske sikker på at jeg kommer til å kaste opp, for å si sånn. Jeg håper det ikke det. Men se hvordan det ser, folkens. Det ser jo ikke godt ut. Da mangler vi grønne oliven med paprika. Ja. Ok, det her kanskje ikke trenger man likevel. Hva skal jeg få ut det her? Ok. Du får ikke ut det. Hva gjør du? Ok. Nå tror jeg vi må ta litt mer sånn andre ting. Jeg klarte å få opp en oliven med paprika. Ja, vi må ta to da. Vi må det. Siden det er to stykker, meg og Daniel. Da har vi egentlig alt oppi da. Asj, det ser veldig godt ut. Det ser jo ikke godt. Vi må nødt til å ta litt mer kaviar, siden det ble litt mye sånn drikke. Ok, det ser ikke godt ut. Ok. Litt mye kaviar. Da tar vi litt mer peanøttsmør. Asj. Ok, det her kommer til å bli ille.
Det lukter ille. Ja, da tar vi den. Sånn. Sånn. Ok. Bra. Sånn at da. Nå ser det ikke godt ut i det hele tatt. Ja. Vi har grisa litt. Ok, da gruer du deg litt? Ja. Ok, det her blir ille. Det blir skikkelig ille. Åh! Ok, nå blir det litt grisete, men jeg må forsikre meg om at den står i ordentlig på, sånn at det ikke spruter rundt ekle greiene i hele rommet her. Da tror jeg vi ikke kommer til å lage video på en stund, for å si sånn. Ok. Det går på nå. Det hadde vært kult å ha med det på videoen. Ja, ja. Det hadde vært kult det. Ingenting går da. Ja. Nei, det sitter godt på. Ok. Åh. Det er ekkelt. Det er helt. Ok, nå sitter den godt. Jeg håper det. Ok. Dippen sin. Ok, det her ser ut som dressing. Hvordan var det så bra? Det er jo drikke. Det er smoothie! Den dippen da. Det her så... Det så faktisk ikke ille ut. Det så ikke ille ut, men det lukter ille. Ok. Jeg lurer på om jeg bare skal hente noe sånn nachoschips, ikke sant? Yep. Så skal vi prøve å ta det på nachoschipsen og smake oss som det smaker. Ja, det er en ny dipp. Ja, en ny dipp. Vi skal prøve å dippe. Sånn at jeg får en god smak først. Ja, det må jeg også få en. Og så en dritt smak etterpå. Da har vi hentet nachos og glass, ikke sant? Ja. Så det kommer til å bli bra. Nå må vi prøve å dele litt her. Jeg må nødt til å vaske litt opp etterpå. For jeg kan ikke ha den ekle lukten her i resten av... året, eller resten av livet, for å si det sånn, men det er faktisk ikke veldig mye, så vi kan ikke ta så mye. Vi må... Skal et glass til å dippe bare? Nei, ja, ja, ta resten, for det kommer en klump. Ekkel klump. Ekkel klump, ok. Det kommer. Hva var det? Æsj, den klumpen. Det var sikkert en sånn der... En av de... Asj. Dette er ikke sponset av Kiwi, altså. Ikke sponset av Kiwi, vi lover. Da hadde det stått nede i beskrivelsen. Ok. Ok, da kan vi ta nachosen. Hvis du tar, ta de to. Ok. Det er viktig å spise litt. Godt først. Ok, nå viser vi hvordan det ser ut. Vis din da. Er det godt, eller hva er det? Ok, kom igjen da. Jeg gjør det også. Ok. Nå skal det smake. Det er ikke så ille da. Ikke så ille. Ok, jeg tar hele. Jeg må ha ekstra. Først spise det, og så spise nachos etterpå der. Det var godt det da. Why the fuck you lying? Why you always lying? Åh! Det her er det ekleste jeg har smakt. Jeg må nødt til å drikke litt mer. Er det ekkelt? Jeg har tatt to halve. Åh! Jeg klarer ikke mer. Jeg har nesten ikke tatt noen ting. Jeg kan ikke være så feg. Jeg må nok. Drikke litt av drikkglass da.
Ok, jeg drikker litt mer. Her var den. Det er ikke det verste jeg har smakt. Nei. Jeg er ikke helt enig der. Var det faktisk så godt? Ja. Why the fuck you lying? Why you always lying? Jeg skal prøve å klare å drikke opp hele glasset her. Men jeg kan ikke love noe, folkens. Ok. Ja, ja. YOLO. Vær så snill. Jeg klarer ikke mer. Jeg mener det. Jeg klarer ikke mer. Det var ikke godt. Nei. Nei, sorry folkens. Jeg tok litt. Det var opp til dit i sted. Var det der. Jeg har ikke drikt så mye, men jeg har drikt det jeg klarer. Så hva synes du? Jeg 1 av 10. Hata det. 5. 5. Nei, 4. Ok. 4. For å ta 1 til 10, ja, da må jeg nødt til å gå for 2. Jeg går for 2. Det smaker dritt. Det eneste som var godt oppi der, det var kaviaren. Hadde ikke vært for kaviaren, hadde jeg kastet opp. Det var nesten jeg kastet nå, så det mener jeg. Heldigvis hadde jeg nachos. Ok, folkens. Da skal jeg ta den her, og duppe den opp i glasset mitt. Skal vi gjøre det samtidig? Er du klar? Ta en, og så dypper vi oppi. Are you ready? Du lever bare en gang, vet du. YOLO. Ja. Hashtag legg. Jeg har ikke så lyst. Hashtag I don't care. Vær så snill. En siste, og så gjør vi ikke mer. Okay. Ja. You ready? You ready? Dyp opp i glasset. Ok. Are you ready? Listen til kamera. YOLO! YOLO! Ok. Nå må jeg ha fått forklart. Den her. Ok. I don't care. YOLO!
Det var ekkelt. Jeg var enig. Enig. Lille. Nei. Ikke dyp enda, vær så snill. Du bestemmer om du skal gjøre på deg selv. Gjør jeg. Nå er det kjapt. Jeg gir ikke meg. Jeg mener jeg klarer ikke meg. Ja, folkens. Håper dere koser dere med denne videoen her, i hvert fall dere. Vi koser vårt i hvert fall ikke. Nei. Nei. Det eneste vi koset vårt med, det eneste vi koset oss med, det var disse her. Ok. Ja, skal vi si ja det da? Ja. Så gjerne del videoen med dine. Gi den en like, kommenter. Hardt abonner på den siden, så kan du gjerne gjøre det nå og bli en del av sånn. Ha det!